Adam og Eva har lenge vært ledende innen norsk frisørbransje. Grunnen er enkel, høy kvalitet, personlig service og engasjerte frisører. Vi er kjent for å være innovative, vi liker å utforske. Men vi ønsker også at du skal våge å utforske og se deg selv på nye måter. Våre frisører er motebevisste og samtidig opptatt av å lytte til kunden. Hvis du ønsker, kan de siste trendene bli helt deg. Kjøper du med et hårprodukt tilpasset spesielt din hårtype, vil håret holde seg friskt og glansfullt lenge. I Storgata, rett ved Oslo City, ønsker vi gamle og nye kunder velkommen.